Da skal vi lage et eksempel på en kjeksbunn som jeg vet er god. Og her har jeg biskuit. Og så liker jeg blandet to her, så jeg har også digestive. Og så ønsker jeg i dag å bruke muscovado-sukker. Passer helt utrolig godt i kjeksbunna. Og for å få en litt utsøkt smak nå, så velger jeg å bruke ingefær. Og da har jeg lyst til å ha i pistasje, for å få enda mer tyggemotstand i kjeksbunnen. Og til slutt så har vi litt revet sitronskall. Så nå tilsetter jeg kun smeltet smør og kjører det sammen. Der er den ferdig. Da har jeg en ring som jeg da skal fylle med den kjeksen her. Og da skal jeg bare trykke det her forsiktig sammen og jevne det til, så vi får en jevn, fin overflate. Da er den her klar til å settes i ovn. 190 grader, 10-12 minutter. Da har jeg laget noen små, nette ostekaker. Og der synes jeg er perfekt størrelse, for at du skal ikke lage større kaker enn du har lyst til å spise en te etter å ha spist en sånn. I porsjonskaka her så har jeg laget en tynn, liten kjekksbunn som er laget med muscovado-sukker, digestive kjeks og biskuit. Så har jeg prøvd å ta en komposisjon, så vi har en myk krem, masse smak, og så har vi en krisp bunn under, så vi får en kontrast i smaken. Når vi kommer til kjekksbunn, så velger du de råvarene du liker best for å ha i den bunnen. Ta andre kjekks enn hva jeg visste i dag, for eksempel cookies kan være kjekks som du kan lykkes med.